Jepp. Nei, men da tror jeg nå er klokka 1 minutt over, så da tenker jeg at vi bare starter. Aller først, bare velkommen til det første KIK-webinaret fra Innlandet fylkeskommune. Jeg heter Stefan, og jeg skal lose dere gjennom den lille timen her. Aller først er det litt praktisk info. Disse webinarene de tas opp og legges ut i Teams-kanalen, som heter KIK Innlandet. Dere skal ha fått invitasjon til den, og hvis dere ikke har det, så er det bare å sende meg en mail, og så fikser vi det. Og det blir to foredrag i dag. Etter det så blir det en spørsmålsrunde hvor dere kan stille spørsmål. Og om dere har spørsmål underveis, så kan dere gjerne skrive dem ned i chatten, og så tar jeg og stiller dem mot slutten. Eller så kan dere ta det muntlig helt til slutt. Og vi starter ganske brennaktuelt nå, fordi dagens tema det er kulturminner i flom og ekstremvær. Og foredraget det vil handle om det blir mest snakk om, da, om skade på kulturminner, hva du gjør med det, hvor du kan få hjelp, og hvem du skal ta kontakt med. Det er to foredragsholdere i denne runden her. Det er Tore Rødbergshagen fra Innlandet fylkeskommune, og Nina Kjølsen Gjersnes fra NIKUS beredskapstelefon. Og klimaendringene de fører jo til stadig våtere klima med mer flom og ekstremvær. Og det betyr jo det at de neste årene så kommer jo samfunnet til å måtte investere enorme summer i infrastruktur. Og dette for å da møte liksom stadig tøffere forhold. Og mange av oss husker jo liksom høstens ekstremvær med Hans, og det ga jo også virkelig en påminnelse om hvor liksom sårbare både liksom infrastrukturen vår og kulturminnene våre er, da, for klimaendringer. Og kulturminnene våre er jo noe av det som kommer til å bli mest påvirket de neste årene. Både som følge av at det blir våtere. Det blir altså, vi risikerer liksom at stadig flere kulturminner og kulturmiljø kommer til å bli tapt i framtiden som følge av et endret klima. Men det fins jo ting man kan gjøre. Og førstemann ut for å snakke er fylkeskommunens egen Tore Rødbergshagen. Han skal prate litt om hvilke skader kulturminner kan få etter det klimaet, og litt rundt dette her med liksom flom og ekstremvær og klima. Så jeg gir bare ordet videre til deg, Tore. Takk for det. Da skal jeg prøve å dele skjerm her. Så skal vi se om vi får opp en presentasjon. Da gikk den ut. Ja, det var lurt. Nei, det var et øyeblikk. Det var rart at den forsvant nå. Jeg skal få den opp, bare vent litt. Da tror jeg vi på. Det greit, Stefan? Jepp, nå ser vi presentasjonen din og vi hører deg klart og tydelig, så det er bare å sette i gang. Beklager den klussen i starten. Ja, Tore Rødbergshagen heter jeg, som Stefan introduserte med. Jeg har bakgrunn som tømrer. Har jobbet i kulturarvseksjonen siden 2006, i sin tid i Oppland fylkeskommune, og nå etter hvert i Innlandet fylkeskommune. Jeg jobber stort sett med freda hus i privat eie i hele fylket. Og av dem er det i underkant av 900, med stort og smått. Og mye av det jeg kommer til å presentere nå, det er basert på de erfaringene og inntrykkene jeg har fått gjennom det arbeidet. Vi er jo stadig borti forhold som har med klimapåkjenning på bygningene å gjøre, og har jo etter hvert
gjort oss opp en del erfaring med hvordan dette kan både oppdages og forebygges. Så det er det jeg skal prøve å si litt om i dag. Her ser vi et ganske, ja, skal vi si, ekstremt bilde av et ekstremt vær. Det er under, tatt under Hans, ekstremvær Hans, og det er i Gudbrandsdalslågen i Sør-Fron, og er vel et bilde på hvordan enkelte kulturminner rett og slett går en ublid skjebne i møte. Her er en høstestue og en låve som da du har valget, enten må du la dette skje igjen, for det kommer jo flere flommer, eller så må du flytte dem. Det jeg skal lose deg litt gjennom i dag, det er følgende, skal vi si, småtemaer. Hva er det vi mener med ekstremvær? Og litt om begrepsforståelsen som jeg legger til grunn i denne presentasjonen. Og så er det litt om en avgrensning på begrepet kulturminner, fordi kulturminner er jo så mye, så det blir litt om hva jeg liksom tar for meg her. Og så går jeg litt inn på hva som kjennetegner eldre bygninger. Holdt på å si fordeler og ulemper i det perspektivet vi nå prater om. Og hvilke utfordringer er det vi står overfor på dette feltet, og hvorfor er det slik? Det er jo en omfattende problemstilling, men jeg skal da dykke litt inn i noen av elementene i det temaet. Og så går jeg litt inn på hvordan kan du oppdage, utbedre og forebygge de klimarelaterte skadene. Det beste er å komme inn så tidlig at man kan forebygge. Da er det jo viktig at man setter inn de riktige tiltakene. Og dernest så går jeg litt inn på hvilke typer klimarelaterte skader som vi allerede ser, og som hva kan vi forvente oss mer av. Da går jeg inn på de mest vanlige da, som vi kjenner i dag. Og til slutt så har jeg en liten bolk om hvor man kan søke støtte og hjelp faglig, og også litt økonomisk i noen sammenhenger. Nå forstår jeg det slik at flere av tilhørerne her i dag har en eller annen rolle i kommuneapparatet rundt omkring, og slik sett da har med kommunal eiendom å gjøre. Og det kan jo være alt fra kirker til andre bygg. Og jeg har også lagt til grunn at det er ikke nødvendig, altså et kulturminne er ikke bare det som er fredet eller vernet. Et kulturminne kan absolutt ha høye verdier kulturminnemessig, selv om det ikke har noe stempel. Så det jeg sier vil nok i stor grad også gjelde for den øvrige kulturarven da, som har litt alder. Ja, hva er så ekstremvær? Hvis vi går inn på Wikipedia, så har de en definisjon av det. Og den er da basert på Meteorologisk institutts prosedyre for ekstremvarsler. Og det er jo da en betegnelse som er grei for deres bruk. Og Hans er jo et eksempel på det. I bygningsvernsammenheng så innebærer ofte ekstremvær akutthendelser i form av at tak blåser av, at bygninger og andre kulturminner blir tatt av skred osv. Mens det som jeg kommer til å legge til grunn her, det er mer de, skal vi si, endringene i klima som skjer mer eller mindre hele tiden, som er rundt oss, og som betyr ganske store endringer for bygningene som skal stå i dette her gjennom hele året. Det betyr ikke at flom og andre akutthendelser ikke er en trussel mot kulturminner, snarere tvert imot,
men det har litt sammenheng med at det et eget, på en måte, et stort tema som ofte innebærer at man, de som ansvarlig for kulturminnet, må gå inn på og lage beredskapsplaner som ivaretar slike, eller som på forhånd kan ivareta slike kulturminner, eller slike hendelser. Så, ja, og de endringene som da kommer av et endret klima generelt, de virker jo på alle kulturminnene, mer eller mindre. Så det behov for å snevre inn litt hva jeg vil håndtere her av kulturminner. Det er jo et veldig bredt spekter vi prater om nå, generelt kulturminner. Det er jo, jeg holder på å si, det er helleristninger, og det er fartøyer, og det er veldig, veldig mye. Og det er ikke fordi at de ikke blir påvirket av klimaendringene, de kulturminner jeg ikke tar med her, men jeg har hovedsakelig konsentrert meg om stående bygninger. Både fordi at jeg tror det det fleste av dere har hånd om, og fordi det også der jeg har min erfaring. Og blant dem så jo kirkebyggene viktige. Og jeg vet jo at kommunene har mange av dem, ansvar for mange av dem. Og det både store bygg og kompliserte bygg, og mange av dem står veldig værhardt til. Men jeg vil også i noen sammenhenger konsentrere meg om bygninger som brukes til bolig, i en eller annen form, altså som brukes som bolighus, og det har å gjøre med at det kommer inn en del spesielle forhold der, særlig med at bygninger som brukes til bolig gjerne oppvarmet, og det byr jo på en del utfordringer, og samtidig som de som da skal bo i disse bygningene gjerne stiller noen krav til, ja, på forskjellig måte, bokomfort og litt sånn. Ja, Innlandet har jo en veldig stor andel av Norges bygningsarv. Jeg nevnte cirka antallet på freda bygninger i privat eie, men det jo veldig, veldig mange flere som er i kategorien verneverdig, som har en eller annen kulturminneverdi, men som da ikke nødvendigvis fredet. Slik at det en omfattende bygningsarv, da, hvis man bruker det begrepet, som vi har ansvaret for at det blir med oss lengst mulig innover i fremtiden. Og kommunene har nok også en stor portefølje der. Størstedelen av bygningene i antallet er nok bygd av tre. Vi har jo en del steinbygninger, eldre, men laftebygninger, bindingsverksbygninger er nok de som dominerer, også oppover mot vår tid. Tre har vi hatt tilgang på lenge, og det lange tradisjoner på å bruke det. Og de fleste av dem står da på natursteinsfundamenter, de eldste på i hvert fall, og etter hvert så de jo forsterket med noe betong, og kanskje også at det støpt under med betong. Det vi kan si da generelt at eldre bygninger jeg vil kalle det robuste, de bygd av rene trematerialer. De har relativt enkle sammenføyninger, og det brukt stort sett naturmaterialer ellers også. Laftebygninger er ofte ikke isolert, men det lagt imellom husmose i meddragene, mellom stokkene. Og hvis de har noe i isolasjon i etasjeskiller og så videre, så det gjerne leire. Gjerne en blanding av leire og spon og det som var av bygningsavfall, liksom, når de drev og bygde. Det er jo ikke alltid at, altså husmosen, den er uovertreffelig. Den er det ikke noe produkt i dag som kan utkonkurrere. Når det gjelder isolasjonsmateriale ellers, altså leire og slik, så er nok det
Det er nok ikke helt, altså det har en funksjon, og det er fortsatt mye bruk, altså det er fortsatt i en del eldre bygninger, men det innebærer en del sånn utrasing og så videre, at det drysser ned. Så det er veldig mange eldre bygninger nå som har sugd ut den leira og erstattet den med mer moderne isolasjon. Men et annet forhold med de, skal vi si, litt eldre trebygningene, det er jo at de er veldig oversiktlige. Det er forholdsvis enkle konstruksjoner, som jeg sa, og det betyr at det er greit å få oversikt over, skal vi si, hvordan tilstanden er. Det er ikke så mange lag, blant annet, slik som vi kan se ofte i moderne bygninger. Og det er brukt stort sett naturmaterialer, som sagt. Det er en fordel. Men de har jo sine, holdt på å si, utfordringer også, da. En annen faktor med de eldre bygningene er at de er jo blitt til ut fra en lokal byggeskikk, veldig ofte i hvert fall. Og den byggeskikken innebar ofte at man baserte seg på kunnskap om vær og andre ytre faktorer. Altså man plasserte ikke bygninger nødvendigvis der det var størst rasfare, og man tok hensyn til flomsituasjonen som man visste kom før eller senere. Så en del sånne forhold gjør da at de historiske bygningene gjerne også klarer seg forholdsvis godt i et endret klima. Og fram til i hvert fall, skal vi si, relativt nyere tid, så har jo kravene våre til boligene vært forholdsvis beskjedne. Og det innebærer jo at de i liten grad har utfordret av tålegrensene for hva bygningene kunne klare. Og da tenker jeg spesielt på dette med krav til isolasjon i vegger og tak og så videre og så videre. Og det har vært en veldig differensiert bruk av de ulike rommene. I dag er det jo gjerne slik at man ønsker mye høyere temperaturer på mange flere rom. Man vil gjerne kunne bruke liksom flere større andeler av arealet. Og det har en utfordring i forhold til blant annet klimakonstruksjon, da. Konstruksjon ut mot kaldt område. Hva er det vi så står overfor av utfordringer? Hvis vi ser på de litt overordnede forholdene som liksom er utslagsgivende her, da, så har jeg satt opp noen punkter til å begynne med her. Vi ser jo at mange av de landbrukstilknyttede bygningene ikke er i bruk lenger, og det er rett og slett fordi at de egner seg veldig liten eller ikke i det hele tatt til, holdt på å si, moderne landbruksdrift. I alle fall uthusbygningene, og så er jo gjerne, eller driftsbygningene, og så er jo gjerne bolighusene, de er jo i stor grad da enten altså modernisert eller fornyet. Men det er jo en utfordring når bygninger ikke lenger er i bruk, da er de heller ikke, skal vi si, så mye ettersett, og det er heller ikke så stor vilje til å bruke ressurser på å holde dem ved like. Slik at det er en sånn overordnet utfordring. Og en utfordring knyttet til bolighusene, det er jo at vi ønsker bedre bokomfort i dag, og dette med enøktiltak, at vi ikke sløser med energien for å ha det så varmt som vi ønsker, det innebærer jo et trykk, en utfordring for hvordan vi håndterer bygningene, både i utbedring og i forhold til endret klima. Og et tredje forhold som jeg har satt opp her, som er litt sånn overordnet, det er at det kommer stadig nye byggevareprodukter, og det kan være veldig bra, og noen av dem fungerer sikkert veldig godt, men fellesnevneren med dem er at mange av dem er veldig, vi kjenner ikke til hvordan de vil fungere over tid. Og vi kjenner til at noen av dem har særdeles dårlig innvirkning på ivaretakelsen av bygningen. Så det er det overordnede. Og så kommer da
dette med et villere og våtere klima. Og hva det det gjør? Jo, det gjør at en bygning gjerne blir utsatt for veldig mye mer regn, altså nedbør i form av regn, enn den gjorde tidligere. En større andel av nedbøren kommer som våt, i våt form, og ikke så stor andel som snø lenger. Snøen, den er relativt, den håndterer bygningene veldig godt, mens regnet, det trenger inn og fører til skader. Slik at vi får ikke så store, altså bygningene da, får ikke så store hvilepauser mellom, skal vi si, periodene med angrep. Og det gjør at vi også har dårligere tid på oss til å foreta utbedringer før det blir alvorlige skader. Så har vi et forhold her som jeg egentlig ønsker å stresse litt, fordi det er faktisk slik at vi er ikke så flinke til å se etter bygningene våre. Vi er mer opptatt av, altså det er mange årsaker til det, men det er dette med vedlikehold, det er på en måte et sånn litt glemt begrep. Og det er utrolig dumt, og det er veldig dyrt. Så kjempeviktig punkt her. Og så har vi dette med det med å bruke riktige materialer når vi da rehabiliterer eller utbedrer skader. Fordi i mange tilfeller så ligger jo da nøkkelen i bygningen, altså hvilke materialer er det som er brukt der. Og i stor grad så kan vi nok bruke det som en rettesnor. Hvordan oppdager, utbedrer og forebygger skader? Da vil jeg egentlig starte den bolken med å si at det er dere som da huseiere eller forvaltere av bygningene som er egentlig ekspertene her. Og med det så mener jeg at det er dere som sitter med, dere som kjenner bygget, det er dere som sitter med all nøkkelinformasjonen om hva denne bygningen har vært igjennom av endringer. Altså ikke nødvendigvis at man vet, kjenner til alt dette, men ofte så er det i hvert fall dere som har best oversikt. Og dere har da gjennom det et godt sammenligningsgrunnlag for å vurdere om det er noen endringer. Er det noen endringer i fundamentene? Er det ser jeg noe utslag i form av vanninntrenging og så videre? Og det er en rolle som dere, eller vi da alle som er huseiere, må være litt bevisst. At vi sitter faktisk med et utrolig grunnlag for å komme videre i forhold til skadeutbedring og i forhold til forebyggende tiltak. Hvordan oppdager vi så skader? Det kan jo synes som, altså et skadebilde er jo ofte sammensatt, en bygning er ofte litt komplisert, og til sammen så blir dette, kan dette virke veldig sånn vanskelig og litt håpløst å få tak i. Det er egentlig ikke det, men man må sortere litt. Og da er i hvert fall noen sånne nøkkelråd her, og gjøre seg kjent med bygningen. Få en oversikt over hva den består av, hva den er laget av. Og også hvordan bygningen både har vært brukt, men ikke minst hvordan vi bruker bygningen i dag. Da har dere en oversikt, så er det et kjempegrunnlag. Så dernest så blir det viktig å finne de mest utsatte punktene. Og da er det jo kanskje ikke helt enkelt å vite hva det er, men hvis man tenker sånn overordnet, da, så er det er jo de flatene som får mest juling, kan du si. Altså den veggen for eksempel som står imot fremherskende vindretning. Det er jo der skadene oppstår først. Og så har vi da sånne punkter som, ja,
Jeg tror jeg kommer tilbake til den forresten mer i detalj. Men det som er lurt da, når man ser etter skader, det er jo for eksempel hvis man ser etter vanninntrenging, så går man jo ikke på en, etter en solperiode, periode med godt vær, da har det gjerne tørket opp igjen mange steder, og man får ikke den informasjonen man ute etter. Så det å bruke da perioder med sammenhengende regn, enten da gå og sjekke under når regnet pågår, eller gjerne litt etterpå, for da har det liksom rukket å trekke gjennom der det eventuelt er noen punkter. Og det samme når det gjelder sterk vind, da merker du hvor det eventuelt er åpninger og så videre. Og det samme når det gjelder streng kulde da, hvor er det noe kuldeinnslag her, hvordan står det til med isoleringen, hvordan fungerer det her og der. Og det samme gjelder vel for så vidt også når det gjelder kjellere spesielt, det kommer jeg tilbake til, men der er det jo spesielt viktig å følge med, for eksempel når det er særlig varme somre. Da kan vi få forhold i kjellere som vi ellers ikke har i det hele tatt. Ja, hvordan utbedrer vi skader? Dette blir veldig overordnet, og jeg regner med at hvis dere har på en måte mer konkrete, spesifikke ting på mange av disse feltene, så spør dere etterpå. Skal jeg gå nærmere inn på det? Men i hvert fall i utgangspunktet er mitt råd, ta kontakt med håndverker eller håndverkere med rett kompetanse og erfaring innenfor det med altså håndtere gamle bygninger, gjerne restaureringshåndverkere, tømrere eller murere, avhengig av hvilke problematikk dere vil ha sett på. Og det er jo ikke noe ulempe at det er folk fra nærmiljø. De kjenner jo gjerne, ja, om de ikke kjenner spesielt bygget, så kjenner de i hvert fall værforhold og sånne ting. Og det kan også være at det er andre faggrupper som kan være relevante å ta kontakt med. Det kan være blikkenslagere, det kan være for så vidt også eksperter, for eksempel, på det med sopp- og råteskader. Men sånn første kontakten trenger ikke å være til den gruppen. Det kan gjerne være de man har litt lettere kontakt eller tilgang på da. Så har jeg en lite avsnitt her med hva er det vi ser av skader da. Dette er jo sikkert noe dere kjenner dere godt igjen i og kanskje også har kjent med, men jeg tar nå en gjennomgang uansett. Det er jo dette med fuktinntrenging, og da i og med at det blir som sagt mer regn, mer slagregn kanskje, mer regn over tid, så vil jo utettheter eller svake punkter på bygningen raskt få mer alvorlige følger. Og vanninntrenging, det er jo da, fuktinntrenging er jo gjerne knyttet til da takavrenning, altså det er takrenner som, hvis de er der, så er de kanskje tette, eller de har gått lekk, eller det er andre forhold knyttet til takavrenning. Det kan være oppdrypp, for eksempel, at det er ganske kort ned fra, altså ganske lav grunnmur, og da kan du gjerne få oppfukting av nedre deler av veggen. Så har vi gradrenner, som også er et veldig svagt punkt. Veldig ofte utsatt for hvis det er mye snø som presser på. Snø og is, altså is på grunn av endret klima og at det smelter mer om vinteren innimellom. Pipebeslag, litt det samme, at det blir liggende mye snø også da som smelter til is og trenger seg inn der hvor det kanskje ikke trengte seg inn tidligere. Og så har vi ulike omramminger da på vinduer, dører som er veldig utsatte punkter for vanninntrenging. Til slutt så har jeg med et punkt som går på det med fundamenter. Det har vi sett en veldig stor økning i, skal vi si, grunnmurer, fundamenter som har stått rolig i hundrevis av år, begynner å
begynner å få sprekker eller flytte på seg. Litt og litt om gangen, og etter hvert så det, etter noen få, ganske få år faktisk, så kan det ligne mer et steinrøs enn en grunnmur. Så har vi dette med ytterkledningen, som da, når den blir utsatt for stadig mer regn og kortere perioder med opptørking, så vil den jo råtne, men den vil nok ikke råtne veldig raskt hvis det en grei kvalitet på materialene, og man ikke har satt inn med det jeg kaller ikke-pustende produkt, altså diffusjonstette produkt, da, som akrylmaling og lignende. Vi har jo, de aller fleste har vel sett en del avisopplag og slik knyttet til hvor få år det går fra man påfører et slik produkt på faktisk nytt treverk til man har full utvikling av råte. Så der kan man virkelig legge gullegget, eller man kan gjøre en god jobb. Det som jeg har tatt med som illustrasjon her, det bare for å vise at dette ikke noe dårlig produkt, men det veldig gammel linoljemaling, eller overflate, som da delvis slitt helt bort, og delvis har fått dette krokodillemønstret som så kjennetegnende med linoljeprodukter. Så her kan man i prinsippet bare skrape av det som løst, og så maler man over, så denne veggen egentlig like bra. Så har vi et forhold som går på det med at det hoper seg opp fuktighet i ytterveggene, fordi man har etterisolert og flyttet nullpunktet i klimakonstruksjonen lenger ut, slik at den da, altså nullpunktet, det vil si der varm luft møter kald luft, og at det så langt ut at det ikke tørker opp, og det jo skikkelig ille hvis man da har en type mineralull der, og ikke fuktsperre på innersiden. Så det med å gjøre noe med en klimakonstruksjon, altså konstruksjon mot kald flate i en bygning som oppvarmet, da skal man vite hva man gjør, og hvilke forhold som kommer inn. Det ikke dermed sagt at det ikke veldig vanskelig å få det til riktig, men man må ta de rette hensynene. Så har jeg tatt med litt om dette med oppvekst av sopp og råte i kjellere. Det jo veldig ofte kjellere i gamle bygg, og det ikke så sjelden at det jordgolv. Det ikke noe gærent i det. Det ofte veldig gode kjellere for å ha oppvare grønnsaker. Det ble i hvert fall brukt til det mye, og da skulle de jo ikke være veldig tørre. Men uansett da, om det en moderne kjeller også, så gjelder jo dette her at det kan veldig fort bli oppvekst av sopp. Og ekte hussopp, den ikke langt unna hvis man bare har de rette forholdene. Og da nevnte jeg et spesielt forhold i stad som gir grunnlag for rask oppvekst av ekte hussopp, og det i kjellere som vanligvis veldig kalde. Så hvis du da får veldig god vær en sommer, eller kanskje gjerne over flere sommere, men i hvert fall i litt lengre perioder, så vil det, og du slipper, og den slipper liksom gradvis inn i kjellerne gjennom lufteluker og så videre, så vil du få kondensering. Og da, det som skjer, det kjenner jeg jo til, altså når du kondenserer så danser det jo vann. Og vannet jo en av de faktorene som gjerne er en minimumsfaktor for ekte hussopp, i hvert fall, og flere sopper. Slik at da kommer den faktoren som kanskje har gjort at de ikke har vært der til nå, den kommer i fullt mån. Og så har man da i løpet av kanskje et par måneder, så har man en oppblomstring, a la det dere ser på det nederste bildet her. Så det å sjekke forholdene der jevnlig, det helt avgjørende. Så har jeg kommet med noen sånne konkrete råd der i forhold til det med forebygging. Og da jo dette en smørbrødliste som selvfølgelig ikke på noen måte uttømmende, men det liksom noen sånne gjengangere da. Takrenner,
Vi monterer ofte, eller det blir ofte montert takrenner nå på bygninger som også de freda, som ikke aldri har hatt takrenner. Og det rett og slett for å hindre at det blir skader knyttet til hyppigere vannavrenning, altså at det mer vann som skal ned langs veggen. Og da er det jo viktig hvis man monterer takrenner at man også tenker på hva er det som skjer med det vannet som kommer ut av nedløpet og utkastet. At det ikke bare går inn under grunnmuren, men at det blir drenert videre. Så er det dette å unngå diffusjonstette produkter. Det gjelder jo spesielt overflatebehandling. Men i det hele tatt ellers også. Det gjelder vindtette duker. At de skal ikke være diffusjonstette i eldre hus. Moderne hus har gjerne krav til det, men det er en annen sak. Og når det gjelder isolasjonsmaterialer, så vil vi sterkt anbefale at man bruker trebaserte produkter. Og med trebaserte produkter så er det vel i prinsippet to typer i hvert fall på markedet i dag på det norske. Det er jo den nye til Hunton. Og så er det det som er basert på oppmalt avispapir eller papir. Da. De har i den sammenhengen her tilnærmet like egenskaper. Og det viktigste med egenskapen til dem er at de tar opp i seg lett fuktighet og fordeler det relativt raskt. Samtidig som det vil, de kvitter seg også med det når det blir forhold som gjør at det er mulig. Da tørker det relativt fort opp, og det blir sjelden skader, faktisk. Så mer overordnet da, lag FDV-plan. Og det hjelper ikke å lage en plan hvis man ikke følger den, så det er liksom en viktig del, den andre biten her. Og alternativ til dette her, det er jo at kulturminneverdier og verdier, egentlig økonomisk også, går tapt. Og man blir påført, som eier, så blir man da påført enda høyere utgifter i form av skadeutbedring. Så har jeg med litt om dette med hvor kan man søke hjelp og støtteapparatet. Altså det er i Innlandet i hvert fall, så vil jeg si det er et forholdsvis bra apparat. Men jeg er ikke så sikker på om det er så godt kjent. Kanskje spesielt at kommunene og kommuneadministrasjonen kan benytte seg av det. Det gjelder jo da spesielt, jeg hopper litt raskt over det med flom og andre akutthendelser, for det kommer neste foredragsholderen til å gå mer konkret inn på. Så da får dere ha meg unnskyld for at ikke jeg tar det nå. Det er en fordel, tror jeg. Men de øvrige behovene, så har vi jo da i Innlandet et bygningsvernrådgiverkorps. Altså, vi har vel dekt alle kommuner i tidligere Oppland, og vi har dekt en god del i tidligere Hedmark, og er på vei til å dekke hele fylket i løpet av i hvert fall et års tid eller to. Slik at det er jo fagpersoner, noen av dere kjenner til den ordningen sikkert, men den er også ment å være deres fagrådgivere. Så benytt dem, bli kjent med dem og finne ut hvilke spisskompetanse de har. Alle har generelt veldig god kompetanse på bygningsvern og materialkvalitet og så videre. Men de er, i tillegg er de også, har de også håndverkerbakgrunn, slik at de vil ofte kunne i hvert fall gi dere de første rådene og kanskje være veldig avgjørende for hva dere gjør videre i prosessen i forhold til enten det er skadeutbedring eller andre forhold knyttet til det med påvirkning da, av ytre faktorer.
på bygninger. Og så er vi også i kulturarvsseksjonen i fylkeskommunen. Vi er også tilgjengelige for, kanskje først og fremst at vi kan lose dere videre til andre, litt når vi får høre litt hva dere lurer på. Men det er mulig å ta kontakt med også. Så vi besitter jo en viss kompetanse. Ja, så til slutt så har jeg bare satt opp punktet tilskuddsordninger. Det er jo så mangt, holdt jeg på å si. Det er i forhold til bygninger i offentlig eie, så er det jo noe begrenset. Det som jeg kanskje har lyst til å nevne nå, det er at den nye ordningen som Fortidsminneforeningen har i samarbeid med er det Sparebanken? Ja, jeg tror det er, i hvert fall så er det en ny ordning nå som er spesifikt laget for, beregnet for kulturminner i tidligere Hedmark. Og den er det fullt mulig å søke på også for kommuner, altså knyttet til kommunale eiendommer. Så det er jo verdt å merke seg for dere som da er fra de kommunene. Ellers så altså for andre da, som tilhører det, som er mer med tanke på private bygninger, så er det jo, kulturminnefondet, vi i fylkeskommunen har en ordning, ikke så veldig stor pott, men vi har også for verneverdige bygninger, og så er det jo en egen ordning selvfølgelig gjennom Riksantikvaren for de freda bygningene, men det er jo en, på en måte mer spesifikt. Og det er en del stiftelser, som private stiftelser, som også gir da til private eiere, men nok ikke i særlig grad til offentlige eiere, tror jeg. Så da tror jeg at jeg avslutter denne bolken med de ordene der. Ja, tusen takk, Tore. Nå kom vi jo, nå fikk vi jo litt sånn hint her om det meste, egentlig. Og jeg skal bare tease her, fordi at neste gang så kommer vi til å snakke om bygningsvernrådgiverne og hva de hjelper til med. Og det kommer også en bolk senere om tilskuddsordninger. Og nå skal vi videre til Miku, som har en beredskapstelefon som det går med å ringe ved flomskader og andre skader knyttet til ekstremvær. Og jeg bare gir ordet videre til deg, Nina. Så kan du bare lose oss videre. Takk for det, Stefan. Veldig hyggelig å få lov å komme og snakke om beredskapstelefonen for dere. Skal jeg få opp en presentasjon? Ser dere den greit nå? Vi ser den. Vi ser den kjempegodt. Ja, supert. Veldig bra. Jeg har kalt det beredskapstelefon for kulturhistoriske bygninger, kunst og inventar. Vi dekker så mangt. Så veldig kort så skal jeg fortelle om NICU og bakgrunnen for opprettelsen av beredskapstelefonen. Hva er det vi kan bistå med? Litt eksempler på hva telefonen så langt er blitt benyttet til, og hvilke erfaringer vi har gjort oss, og hvem er det som kan ringe og når. Så veldig kort, hvis det er noen som ikke kjenner Norsk institutt for kulturminneforskning, så er vi et uavhengig forsknings- og kompetansemiljø som dekker hele landet. Og vi driver både forskning og opptaksvirksomhet, og det er offentlige og private som vi også utfører for. I tillegg så har vi noen nasjonale oppgaver, som er gjennom Riksantikvaren og departementet, og den heter akutte hendelser. Og det er jo innen her at beredskapstelefonen ligger. Veldig kort for å si litt om meg, så er jeg den som har særskilt ansvar i NICU for rådgivning etter krisehendelser. Jeg er utdannet malerikonservator og har jobbet med det i mange år, men de siste årene så jobber jeg mer med klimaendringer og akutt beredskap.
og leder også et forskningsprosjekt rettet mot norske kommuner i forhold til det. Og så representerer også NICU i en ekspertgruppe for kulturminner i Ukraina, så dette her er jo plutselig også internasjonalt. Så vil jeg si litt om bakgrunnen for opprettelsen av telefonen, for den er litt viktig. Det er brannvesenet i Bergen og Oslo som i utgangspunktet etterspurte en mulighet for å få på plass kompetanse i akutte hendelser. Og da er det jo brannvesenet som står på et skadested og trenger råd i forhold til kulturhistoriske verdier og hvordan gå frem i denne akutte situasjonen. Så det var et arbeid som kom, eller behovet kom opp i deres arbeid med verdibergingsplaner. Jeg har lagt ved lite bilder ved siden her med en hjemmeside. Jeg regner med Stefan deler. Han kan gjerne dele denne presentasjonen i etterkant, så har dere litt lenker og sånn. Verdibergingsplan er jo rett og slett et arbeidsdokument for brannvesenet, og hvordan de skal arbeide og berge kulturhistoriske verdier. Så der var det behov for å få rett og slett tilknyttet seg råd og kompetanse gjennom hele døgnet. Det fikk vi på plass. Og NICU, vi dekker kunst og inventar, og vi dekker bygningskonstruksjoner, altså spørsmål knyttet til det. I tillegg så er det Museumsenteret i Hordaland. De har spesialkompetanse på ting som vi ikke har, for eksempel metall og tekstiler og sånne ting. Og dette går på kunst og inventar spesielt da. Så sammen så dekker vi veldig bredt. Og det er jo som nevnt da, så er det forankret i departementet gjennom Riksantikvaren og er en del av våre nasjonale oppgaver. Så i tillegg til at vi har denne døgnåpne telefonen, så er det også mulig for Riksantikvaren å rekvirere en konservator hvis det er behov for det i akutte hendelser. Så vi er to stykker, det er meg og min kollega Kjersti Ellefsen. Dere kan få tak i oss når som helst. Vi gir råd og veiledning i tidlig fase, der vedkommende på stedet ser at det kan oppstå, eller allerede har oppstått skader på kulturhistorisk viktige bygg, først og fremst. Men når den var opprettet, så var det rett og slett interiør og inventar som var det viktige. Det var der vi tenkte at vi kunne bidra mest. Nå skal jeg snakke litt om hvordan den er brukt i etterkant. Men dette gjelder alle kirker i Norge, og så gjelder det bygninger som har en vernestatus. Så eksempler så langt på hendelser. Det er veldig kort innblikk dette her. Vi har hatt den operativt i et drøyt år nå. Og vi har bistått med råd i brann i freda bygninger, og også freda kulturmiljøer. Og så har det vært vannlekkasje i freda kirke på grunn av store nedbørsmengder. Det har også vært utløsning av sprinkleranlegg inne i bygning, som har vært på Byantikvarens gule liste i Oslo. Og så har det hjemme kommet en telefon som handler om båt. Så da ble vi overrasket og bistod på best mulig måte. Det er jo DSB Røysund som var nå i september, som sikkert mange husker. Her er det også et bilde fra Akershusfestning der vi bistod. De erfaringene vi har gjort oss så langt med å motta telefoner fra mange forskjellige steder i Norge, det er at vi kan bistå veldig fort med å avklare status, altså vernestatus. Hva er det verning, eller hvis det er en fredning, hva er det fredningen omfatter? Og hvem er det som har disse ansvaret når de store avgjørelsene skal tas? Og de skal gjerne tas raskt. Og det vi ser det er at det er jo ikke så veldig mange som har denne vaktordningen innenfor kulturminneforvaltningen. Sånn at når man trenger å få avklart ting, så er det fryktelig vanskelig å få tak i folk hvis det er tid på kvelden eller midt på natta. Så det har vi kunnet bistå med. Og så ser vi jo da, som kort nevnt, at først og fremst tenkte vi kunst og inventar. Vi er konservatorer. Det var her vi tenkte vi kunne bidra. Men så viser det seg gjennom de telefonene som har kommet at bygningskonstruksjoner er også veldig viktige, og særlig når det gjelder en slokkefase hvor ting går veldig raskt og avgjørelsene tas veldig raskt. Og også mye altså større ting som gjelder restverdiredning, altså som går på selve bygningskonstruksjoner.
Så har vi bidratt i flere omganger til å lage det de kaller et aktørkart for brannvesenet, og det gjelder for brannvesenet å få oversikt over hvem er det som er involvert i disse bygningene eller dette kulturmiljøet. Hvem er det som er ansvarlig, eierforhold, leieforhold og forvaltningssystemet i hvilke... Hvor i forvaltningen er det ansvaret ligger, og hvem er det som er rette personer å koble på? Så det har vi bistått med, og også innad i kommunene og fylkeskommunene, så er det ikke bare å ringe et nummer som står på hjemmesiden, det er jo å snakke om veldig ofte å vite hvem er det som har dette innenfor sitt ansvarsområde. Så vi nøster opp og bistår der og da med å få dette på plass så fort som mulig. Ofte så handler det om å dokumentere også. Så det er et veldig viktig punkt for oss når vi får inn disse telefonene, og også da særlig i brann, men også ellers. Og så er det rett og slett helt konkrete råd i forhold til skadebegrensning, og da har det vært flere henvendelser ved flomsituasjoner da. I tillegg så har det også vært spørsmål om for å stanse en eller hindre at brann sprer seg, så må det gjøres noen ganske drastiske valg, og da kan det komme inn på tema å prioritere. Hva er det som er viktig å prioritere? Bli stående, og hva kan rives, for eksempel? Jeg har noen eksempler med bilder med her, for da blir det litt mer konkret. Så dette er fra banen i Levanger, som var i mai i år. Og det som, ja, det er jo et freda kulturmiljø, strekker seg over et lengre gateløp, og det var to bygårder som brant. Det er en del av det fredede trehusmiljøet i sentrum der, og det var et av de eldste som da brant. Det var kun fasadefredning på dette da. Men det som vi gjorde da, var å få koblet på de riktige personene som kan komme på plass, fordi at brannvesenet trenger kjentmann. De trenger en kjent person, og er veldig villige til å opprette tett dialog på stedet, men da må det altså være noen som kan troppe opp og være med og bistå brannvesenet. Og det fikk vi veldig fint til i Levanger. Da var det Riksantikvaren som ringte oss og ønsket at vi koblet oss på, og da fikk vi tromma sammen. Det er jo både en kommuneantikvar og fylkeskommunen, som dere ser på bildet her, var allerede på vei da vi på en måte opprettet kontakten her. I tillegg så fikk vi rekvirert restverdiredningsbilen, som er en del av brannvesenet, men som ikke står stasjonert i Levanger, men et annet sted. Og da ble det plutselig flere hender og flere hoder til å tenke på noe mer enn bare slokking. Da var det mulig å tenke skadebegrensning, og det var mulig å tenke hvilke verdier har vi her, og hva kan vi gjøre for å begrense. Ta med også et eksempel fra Hans. Det er jo så aktuelt, og særlig også for dere i innlandet her, gjaldt det Mo kirkeruin, Vestre Slidre kommune. Der fikk vi en telefon fra kommunen og spurte om råd i forhold til hva er det vi kan gjøre i denne situasjonen. For her har vi en middelalder steinkirkeruin som da har en fredningsstatus, og den lå omkranset i vann. Og når man forsøkte å pumpe ut vannet, så kom det bare tilbake. Og nå er det ikke sånn at vi sitter av spesialkompetanse på alt, og det er klart at jeg er malerikonservator, dette er en middelalder kirkeruin, men vi har jo dette nettverket som gjør til at vi raskt koblet på en som er ekspert på middelalder kirkeruiner, og som hadde vært på stedet for ikke så veldig lenge siden og visste skadehistorikken. Så her ble det viktige rett og slett å gi litt veiledning på hva bør man ikke gjøre mens vannstanden er høy, og hva bør man raskt sette i gang med etter at vannet begynner å drenere og gå bort av seg selv, og hvor det blir mulighet for å gjøre en tilstandsregistrering basert på tidligere tilstand, som vi da har oversikt over allerede. Og vi kobler på Riksantikvaren også, som er riktig instans da. Så
hvem det som kan ringe oss? Det har jo alle som trenger det. Og man i tvil, så ringer man likevel. Men den ment for å brukes av kommuner, fylkeskommuner, brandvesenet, og eiere selv også kan gjerne ringe. Og dere kan ringe når man ser at det en brand på gang, eller at det et brandtilløp. Bare kun et brandtilløp kan jo også føre til skade, eller at man har mulighet på å minimere skader. Og så kan det jo også gjerne brukes der det hendelser som fører til vannskade på sikt, enten akutt eller på sikt. Dette kan jo være flom eller feil på slokkeanlegg hvor det har vært utløst, eller andre situasjoner. Det kan jo i noen ganger så det også menneskeskapte hendelser, villede handlinger, som forårsaker da skade på interiør og inventar, og det å få en god oversikt over hva man bør gjøre, eller absolutt ikke bør gjøre, i en sånn situasjon kan vi også hjelpe til med. Det skjer jo også feil på anlegg som medfører oppvarmingsskader, det har vi også hatt hendelser på. Og da trengs det jo å gjøres en kartlegging hvis det har oppstått skader i forbindelse med det. Ofte når vi snakker om disse tingene, så blir det jo i neste runde det jo forsikringsselskapet som kobles på. Så dette jo også en dialog som vi kan sånn sett være med på også i den overgangsfasen der. Og så det andre ting som krever da akutte tiltak for å minimere skader og sekundærskader da på interiør og inventar står det her, men også bygninger vil jeg legge til da. Jeg har listet oss opp noen nyttige lenker for dere også. Jeg har nevnt noen ting, verdibergingsplaner og litt diverse. Her det lenker som forteller mer om de ulike tingene. Så det noen spørsmål, så da det vel litt tid nå. Og hvis ikke, så må dere bare ta kontakt på e-post. Men vi har vel litt tid nå, har vi ikke det, Stefan? Jeg ferdig. Tusen takk. Ja, vi har 2-3 minutter, men hvis det kommer masse spørsmål, så får det bli litt lenger da. Ja, men tusen takk, det var veldig, veldig spennende. Jeg skal... Vi ser, Stefan, nå forsvant din lyd. Forsvant jeg helt? Hørte noen ting? Nei. Ok. Nei, men tusen takk, Nina. Det var veldig spennende. Og egentlig burde man jo ha sånne klistremerker med den beredskapstelefonen som man kunne hengt opp rundt omkring. Har du tenkt på å lage det? Nei, det har vi ikke. Nei, men det en idé. Kanskje det. Men i alle fall nå har jeg delt linken til beredskapstelefonen, og så legger vi ut den presentasjonen din i Teams-kanalen etter møtet her. Jeg kan jo begynne, for jeg har fått et spørsmål til Tore på mail. Og hvis du med oss, Tore, så det, for du nevner flere forebyggende tiltak, og da snakker du om sånn diffusjonsåpne produkter. Hva vil det si? Ja, bare for å ta et eksempel på det motsatte da. Plast som blir brukt på varm side i moderne bygg, det jo diffusjonstett. Og det mange gode alternativer, moderne alternativer, altså type duker, vindtette duker, men som de fungerer mer som en diffusjonsbrems da. Og da kan man velge på en måte litt graden av brems i forhold til hvor mye vann som skal trenge ut i en klimakonstruksjon. Så vi vil jo advare mot å bruke plast i en eldre bygning, fordi du klarer ikke å få den på en måte rundt hele slik du trenger for at en diffusjonssperre skal fungere. Så ja. Så det er å orientere seg litt i markedet, tenker jeg. Dette er moderne materialer, disse diffusjonsåpne dukene. Så bare sjekke litt produktdatablad og så videre, og forhøre seg litt med de som har erfaring med, altså en håndverker som driver i bransjen vil vite mer om dette her, i hvert fall en restaureringshåndverker. Ja, men takk for den. Vi har fått et spørsmål i chatten også, og det angående brannslukking. Hvordan kan kulturminne skadebegrenses ved brann? Gjerne noen enkle eksempler på det, men går vi litt til begge to, kanskje? Jeg tror Nina kan ta den, ja.
Ja. Nå må du slå på mikrofonen din. Ja, da var det meg som... Takk for det. Når det oppstår brann, så er det jo klart... Altså, alle vet jo at det er jo fort ekstreme skader. Så her gjelder det jo denne dialogen med brannvesenene. At de vet om at det finnes noen del av konstruksjon eller interiør, inventar, et eller annet som er av spesiell verdi, så kan de gjøre... Altså taktisk slokking i forhold til hvordan man kan prøve å minimere skader. Og det, vi har noen eksempler på det, hvor det var takkonstruksjonen på festningen, Akershus festning, der det brant. Selve takkonstruksjonen og sammenføyningene der var både kulturhistorisk og kulturhistorisk viktige og bygningshistorisk viktige elementer, og så der var det viktig å få dokumentert før det eventuelt raste, for det er jo også noe med prosessen og hvilke situasjoner man står i, så er det jo vanskelig å vite hvordan hva ender vi opp med, klarer man å bevare noe eller mister vi alt, så da har det jo vært viktig å dokumentere, men også da i den taktiske slokkingen så kan de prøve å minimere skade, sånn at man får bevart for eksempel sammenføyningen på takkonstruksjon og i hjørnet, sånn at man har det til enten som når man skal gjenoppbygge, for eksempel at man har de elementene som er bevart. Så ja, kanskje et eksempel på det da. Ja, nei, men konge, er det noen flere som har spørsmål som du vil stille muntlig eller skrive i chatten? Nei, men da tolker jeg det som at alt har vært klinkende klart, og at alle har at det ikke er noen spørsmål, og hvis det er noen, så går det an å sende dem inn i ettertid. Men i alle fall, tusen takk til både Tore og Nina, og takk til alle dere som fulgte med. Jeg beklager at vi gikk noen minutter over tid her, men jeg kan love at neste gang så kommer vi til å holde oss innenfor timen, kanskje til og med det blir litt godt under en time. Neste tema neste gang, det er bygningsvernsrådgiverne våre, hvor vi får da Ole Tian, som er en av bygningsvernsrådgiverne, til å fortelle om hva de kan hjelpe til med, og hvordan man kan kontakte dem, og litt hva de driver med. Og det er jo en helt fantastisk tjeneste som er gratis for huseiere over store deler av Innlandet nå, og planen er at alle Innlandet etter hvert skal ha tilgang til en bygningsvernsrådgiver. Det er bare å glede seg til neste gang. Tusen takk for nå, så snakkes vi om torsdag om 2 uker, tenker jeg.